Hei og velkommen til Barnas Klubb. I dag så skal jeg gjøre noe veldig gøy. Jeg skal få lov til å bli med Gaute på jobb. Han jobber på Kiwi, på min Kiwi-butikk her hvor jeg bor. Så bli med meg inn og besøk Gaute. Da står jeg her sammen med Gaute. Han har jobbet lenge på Kiwi og er veldig flink her på denne jobben her. I dag så skal jeg få lov til å være med og lære masse om... Men Jalle, for å kunne jobbe på Kiwi så må du gå i Kiwi-antrekk. Og ikke noe blått greier. Ja, da okay. Tør vi videre, så skal vi fikse den til deg. Nei, så bra!
Du, altså, dette med panting, det har alltid fascinert meg. Og det går liksom inn I et hemmelig rom her inne. Nei, hemmelig rom det ikke helt. Det en stor maskin på andre siden som knuser de, så ja. Ok, nei, men da ser vi hva som skjer inn her. Men først og fremst må du ta bunnen først. Bunnen først? Yes, bunnen først, for ellers så kan korken klemmes og knuses. Og da kan det sprekke på innsiden. Ja, sånn ja. Men hvordan klarer det maskinen da ta og så finne ut av at dette her en flaske som har pant? Det med strekkoden. Ah, så det strekkoden den leser? Den skanner alt sammen på innsiden. Ja. Og så sender den bare videre. Så da ser den forskjell på om det boks, om det flaske, ja. Eller om det glass da. Wow, tøft. Da blir det sånn. Yes. Aha, det gikk! Da tar vi pant på den. Yes. Du, men altså inni der, ja. Altså, hva det som skjer inni der? Kan vi gå og se? Ja, kjøp. Ja. Dere litt hvordan det funker her. Du, jeg gleder meg til å se. Ja. Dette det hemmelige rommet. Yes, her det en gedigen maskin, rett og slett. Yes. Det den her gjør da, den knuser flaskene, om det bokser eller om det plast. Så det som skjer der, du kan åpne her, så kan du se hvor det har kommet da. Så kan du se her, kan du se om du finner flasker der. Du, der! Der var den. Du, se her! Her flasken min som helt knust! Så alle flaskene, når de pante, havner oppi der. Yes, det derfor maskinen begynner å pipe av og til også. For den full, ja. Yes. Ah. Og det merker sensorene på innsiden her, så det merker når det kommer alt for mye. Og da må en av oss som jobber her gå og ta den ut, flytte den og så bære den inn på lageret så vi kan kaste den ut. Stilig! Men du, hva skjer her da? Ja. Det jo glassflasker da, og det kan jo ikke knuses, for da blir det jo glass overalt. Ja. Så de lagrer seg her. Ja. Og så flytter vi de oppover her. Så hvis du ser her nå, ikke sant, så blir det så mye, og så merker sensoren når det blir for mye. Ikke sant? Så dette ned, og så til slutt så går den ikke lenger. Og da, må vi legge over. Og da blir det stabling sånn her. Ja. Så kanskje du har et drikt julebrus, og da havner den på båndet her, og så oppi her, tilbake til fabrikken. Hei, Enjaløy. Du, men Gaute, når du står I kassen, ja. Så må du være utrolig god I matematikk. Ja, nei, det mange tror det, men nei, ikke nå lenger. Ikke nå. For nå har vi jo strekkode på alt. Så de lange kodene her, de der strekene som går nedover. Ah, ikke sant? Det ja. Disse her. Yes. Så, da må du fortelle, hva gjør du når du får en vare sånn? Da får jeg en vare på båndet, ja. Så går det sånn. Og så trykker jeg på noe. Det hørte den pipen. Yes. Og den pipen har jeg hørt utrolig mange ganger. Det blir ofte sånn når man handler mye, vet du. Ja. Ikke sant. Men du, Gaute. Ja. Den her det ikke noe strekkode på. Nei. Hva I all verden gjør du da? Da husker vi... Nei, for det går jo ikke. Nei. La meg ta den. Så må jeg legge den oppå her, som vekta. Her den vekt, yes. Ja. Og så slår jeg inn en kode. Som til appelsinen. Det vil si at du må pugge koden for appelsin. Ja. Og den koden 4196. 4196. Og koden for banan? 4011. 4011. For grønne epler? 4139. Du kan alle? Så å si. Så å si. Men hvis ja. Du da usikker, hva var den koden? Da har vi på innersiden her noe som heter en sladreliste. Frukt og grønt. Og så kan jeg søke på appelsin. Men siden appelsin her, så ser du 4196 der, koden. Ja. Så nå scanner den, så da finner jeg den. Men hvis jeg, da kan jeg også søke opp yes. Grønne epler her? Ja. Så vi gjør da, går på det samme, sladreliste, ja. Frukt og grønt. Og så her ser du epler. Der. Og så her ser du også gresskar. 4737. Så det forskjellige typer epler? Ja. Vi har grønne epler, gule epler, røde epler, og så har vi økologiske per kilo. Og så har vi egne til norske også når de kommer inn. Til sesongen. Ja. Bra.
Velkommen inn i Bibelens verden. Her skal du få møte mange kjente mennesker som får oppleve Gud på en helt spesiell måte. Mennesker som vi kan lære mye av. Jesus fortalte flere lignelser om Guds rike. En dag fortalte han om skatten i åkeren. En mann var ute på en annen manns åker. Plutselig oppdaget han noe nede i jorden. Han begynte å grave for å finne ut av hva det var. Han trodde det var en stein. Men det var ikke noe stein. Det var en kiste full av kostbare skatter. Mannen la kisten tilbake igjen i jorden og dekket den med jord. Så løp han ned til byen og solgte alt han hadde, slik han hadde nok penger til å kjøpe åkeren der skatten lå. Guds rike er mer verdt enn alt annet på jorden. Det å elske Gud og tro på ham er mer verdt enn det mest verdifulle skatten man kan finne. Gaute, hva er det her for noe? Det her er den pall fra hovedlagret. Ja. Så det jeg tenker nå vi kan, fylle på litt. Ja, ja! Så hvis du bare gir meg den vogna der, så kan vi bare kutte opp her. Og så kan vi begynne å telle varene. Og fylle ut i butikken. For det må jo til. For ellers så blir det ikke varer. Ikke sant. Du, dette gleder jeg meg til. Så da er det en liste her over alle de tingene som er på denne pallen. Så det vi gjør da, da teller vi antall. Og så på det arket her, så ser du på baksiden. Så ser du at det skal være 119 ting. 119 ting. Så skal vi finne 119 ting. Pudding med mandelsmak. Og rød gelé. Dette blir bra. Vaniljesaus, den vil jeg ta. Det skjønner jeg godt. Det var egentlig den jeg ville ha, men det er ikke det. Den kjenner jeg. Dette her er sitronsmak. Ja, porselen. Se her. Da er vi fremme med desserten. Yes. Da kan vi starte. Her har vi vaniljesaus. Perfekt. Da setter den rett inn. Ja, men du må først og fremst ta pappen da. Det er viktig. Ja. Så du må løsne opp der, ta av, og så er det å kaste ned. Så legger vi der her, og litt lydere samtidig som vi holder på. Ja, det er bra. Ja. Stopper vi veien? Nei, ikke bare sånn. Fordi det er veldig viktig at ikke det eldste, men altså det som har vært der lengst, kommer ut først. For da mister ikke butikken så veldig mye penger når du holder på. Ja, ja, ja. Så du må ta ut den her. Så kan du dytte inn din. Sånn! Så du legger de oppå, som du fyller ut så det ser litt fint ut også, for det er veldig viktig. Det er viktig at det ser pent ut. Ja, folk vil jo ikke kjøpe noe som ser stygt ut. Eller, nei, ikke sant. Ikke sant? Og det er veldig, sånn, ja. Veldig viktig at kunden skal være fornøyd. Ja, ja. Det var så mye kjent ut, men det fortsetter vi. Yes. Yes, bra. Vi kan ta det her ut, og så setter vi inn den riktige vei. Du følger godt med. Det er bra. Du har gjort det lenge. Og så inn. Og så putter vi den inn. Ta-da!
Som jeg har lurt litt på. Yes. Fordi at når det masse kø, så har jeg sett at jeg trykker på den ringeklokka der. Ja. Kan ikke du forklare litt hva det er for noe? Når jeg trykker en gang, ja. Sånn som det, ja. Så skal det komme en ny person til kassen. Da kommer det en ny person hit, ja. Så du kan åpne en ny kasse ved siden av. Ja. Ja. Og det bare hvis det allerede bare en i kassen. For vi har tre kasser her på butikken vår. Ja. Så hvis det en som sitter i denne kassa, og jeg trykker på knappen, så kommer det en til. Ja. Men hvis vi to allerede, så må vi trykke tre ganger. 1, 2, 3. Ja. For da kommer en tredje person i kassen. Ja. Ja. Og så har vi to, hvis vi trykker to ganger. Trykker to ganger. Hva skjer da? Da går vi til pantemaskinen som vi bare så på i sted. Ja, for ja. Da er det fullt der inne. Yes, og da skal noen fikse det. Så hvis du står i kassen her, og så hører du at denne maskinen da er da fullt, kan du trykke, ja. Den piper sånn, ja. Ja. Du trykker to ganger, du har en annen i butikken som går inn der. Yes. Så du slipper å si til de som står i kassen, vent, jeg skal bare ordne kassen. Ja, for det blir litt støykt. Ja. Og så har vi fjerdeplingen, som å få sjefen til å komme. Sjefen? Yes. Eller den som har ansvaret for kjeden. 1, 2, 3, 4. Ja. Da kan den han kommer løpende. Og der kommer kanskje selveste sjefen. Ja, der kommer. Ja. Se, der kommer. Her kommer han. Du, han var rask. Ja, ja, han rett på. Alle er der. På. Yes, det viktig. Ja. Veldig viktig at folk ikke må stå og vente. Ta skal det. Takk. Du, Gaute, kan ikke du fortelle hva gjør det her med frukten? Ja, altså, sånn som vi gjorde i sted på varene, så rullerer vi jo da. Så vi får det eldste til å stå fremst, og så det fine, ikke fineste, men altså, vi får salget å gå hele tiden. Mm. Og så er det veldig mye priser som du ser på kanten oppe her. Ja. Og alle de må jo fikses manuelt, og prisene skiftes flere ganger daglig. Ja, for Kiwi følger med på nettet, eller sjekker i andre butikker hva prisen er. Og da må vi gjøre det manuelt. Ja. Men du, Gaute, da sier jeg tusen takk for dagen i dag. Takk for besøket. Det har vært veldig gøy å få lov til å lære litt mer om din jobb og hvordan det her på Kiwi. Så da sier jeg tusen takk, og takk for at du ser på Barnas Bud. Vi ses neste gang. Ha det bra. Ha det bra.